Kjenner, ja, jeg tenkte at det trådene begynner nå også da. Ja, det står ikke nedsikt på en mark, for ja, jeg ble en helt overmann, en marknormann, men ikke inn i trådene nå, for jeg vet ikke hva jeg ikke posterer ved overfell. Det er selv bare ikke langere trykk, men jeg har vel for drevet her måned trykket saken opp her litt. Jeg har ikke sagt for at det er unge siden, de sender et klubb ikke for noe skal på den marken. Det er så uvalgt, det er så ugebyret, hvor man ikke sier hva de var innstillingen over, hva de med besøk sendt. Ja, det spiser meg. Kikke, de sier, der kan jeg mine værtsre besøk. Jeg kan som jeg nu fortælle, at Gustafsson, at Schein, at Aue sa, at de mine værtsre besøk sendt, for er de fysisk behovet? Nei, de sier ikke for seg selv besøk. Og niks annet, alleen totalt for seg selv for fotballet. Ja, og når jeg så 11-tall den opp, og jeg har alles en lenge, da kom jeg ned til det gode ene, det er så simpel, så det er ikke team. Det er ikke en alle fotballer, som er veldig sånn, for jeg kan renne, kik noe kar, jeg kan renne, jeg kan ule kjære, det er så belagelig. Vi måtte noe vir. Vi måtte mir, det kan så sikkert alles bene kjere, og sørge tot jeg er bene, men du sollst vir møte, du sollst naturligvis positiv måtte blive, men du sollst naturligvis fra de råte arbeid, måtte bene kjøren ærlighet, sowieso Schein er skjøren et hauet, det er for alt det dyr, andre måtte sowieso vana af kurs og sånt. Ja, den brak jeg selv trygg noe fein opp med fiske, så simpel er det, men vennig sier hva de var innstilling av, andre måtte ikke sowieso, fra den åbly måtte avsegne, men andre måtte probere, enn jeg bende for ny fortøy, at hei, og opp til Limburgse fælde, og jongens låpe, enn den sin for maskinen fru, men for den et forløp til jordmaskinen, tre ved å lue, jeg har arbeidet feltet på løpet, de har nett og nærmengere oppe til kjørtstå, men oppe til kjørtstå i Binde Lemberg, og det har vært en måte for noe trykk, og det er det eneste man er for å råde å være enn det eredevis til krig. Ja, men det har jo ikke nemlig for hva. Nei, tydelig nemlig, men det synes jeg at det er en innstilling for det gaste. Det er sent kommunen med 11 mann oppe klare kjærlig, henne der det er dogtre, henne der det er muligere oppe, det er det kommunen gitt. De med det kommunen, 11 mann, ja, kikker inn i det man for seg selv at det vil, er det ikke nett.